rein hud, problem med rynke eller er du slapp i magen? Gå til Leifen på kajen og få deg en cheeseburger-mini. Nå med gratis piffegrøder. Leifen, grilltorsk og diesel. God ettermiddag, du hører nå på Radio Sjøsprøyt, og jeg heter Super Severin. Først en beskjed til deg, Leif, denne reklamen må du betale snarast. Ok, mens vi venter på Eddie Stargazer sin konsert i kveld, skal jeg dele ut to gratis billetter til dere som kan svare på dette spørsmålet. Hva merke i Eddie sin PV-forsterker? Jeg heter Kenneth, og det er jeg som eier dette vraket med moped. Det er den burgeren som er tilbake på her. Han heter Terje, og det er bestekompisen min. Jeg bor i en liten bygd på Vestlandet, men det er ikke de høye fjellene eller fjordene eller driten som er spesielt her. For her bor nemlig en av verdens beste rockere. Han har vært i USA og gjort knallsuksess. Han har spilt gitar og drukket whisky med de største stjernene der borte. Ta oss og smak på navnet Eddie Stargazer, International Rockstar. Alle elsker Eddien. I denne bygden her så er det ikke en mann som ikke digger den mannen. Heia, Eddie! Hver fredag, da har han konsert i bygdehuset. Og da stiller alle viktige folk opp for at Eddien skal få det nett som han vil. Slapp av, Eddie. Det er ingen fare. Jeg skulle bare helse for meg og kone og si lykke til. Og det er akkurat her, en fredagskveld, historien min begynner. Så forbanna bra, altså. Beste Eddien har gjort, altså. Ja, ja. Det finnes viktigere ting i livet. Hæ? Klikker for deg, eller? Hør nå, Leif. Jeg vet ikke hva du snakker om. Fjorda, fjell og disse helleristningene vi har her. Vi trenger ikke, da. Vi har Eddien. Det er Leif. Får noen mer piffigrupper i denne burgeren? Jeg smaker jo ingenting av, da. Hva er så gale med deg? Skjerpa deg! Piffigrupper? Jeg kommer fra en jævla tøff konsert og ser piffigrupper, og du bryr deg om. Vil du skjerpa deg litt, Jan? Herregud, altså. Hva er maten deres, jente? Nå er konserten ferdig, og det er andre ting. Jeg er sulten, ja. Hva er ting som er viktigere? Sånn som hun der, for eksempel. Har du sett de der små speilegger hun har? Ta så skjerp deg litt grann, nå. Herregud, altså. Den jævla bilen, Teddy. Han bråker så mye at hele restauranten min kommer til å rase sammen en dag. Ja, ja, men før det skjer, så er han i hvert fall Norges rockekonge, number one. Vel. Distriktet her burde være godt nok for han.
Det var noe det for oss stående med drev på. Du har ikke mange rocker. Høyre. Har dere ikke hørt om Leifen and the Heartbreakers, hva? Vi var det største med på 70-tallet, skal jeg si noe. Det var faen ikke engang bare Amerika. Vi hadde ikke så høye mål den gangen. Vi var fornøyd med å reise rundt i bygdene og spille, ja. Og kline med de fine jentene. Bare spør mor di, Terje. At Leifen har klint med mødrene våre? Antageligvis, ja. De var ganske vilde på den tiden, vet du. Feite slasken. Jeg er sikker på han et opp halvparten av burgerene selv. Hold noe kjeft når jeg snakker drit om Leifen nå. Jeg er god med han. Det var ikke akkurat så fint han sa til meg, da. Tror du egentlig Eddie kommer til å bli skikkelig stor? Hvis han får skikkelig sjanse, han. Jeg skal faen vise hele verden hvor god han er. Ja. Det her må jeg faen gå og si til Eddie, altså. Jeg har sjekket vårt business. Business? Det er plikt å våre, ass. Neste skole den går til et par kompiser av meg som står på scenen i Dallas i kveld. Axl og Slash! Hey! Kom igjen, da. Er du nervøs, eller? Nei. Jeg tar så bare... Se hvor Eddie sitter her. Jeg sitter i baren, ok? Jeg kan godt gå inn for deg. Kom med, jeg skjønner din tid. Og den veggen er de faen ikke ferdig å sparkle enda. Nei! Det finnes mange interesse i hva musiktes på. Ok, jeg er klar for musikken. Nei. Kan jeg? Jeg kan ikke gå inn. Kan ikke gå inn? Hva var du som ville inn i sted? Ja, nå vil jeg ikke inn. Nå vil du ikke? Glem det, kom an. Eddie, du var borte i Amerika. Hadde du American East Fest eller sånne kritikker? Hadde du det? Eddie, han er Slash. Hadde han plastfylling eller amalgamfylling? Har jeg sett dere før? Synes jeg så dere på konserten. Så det vi også. Jævlig bra. Ja, og ja, så du så altså Eddie Stargazer på en Stargazer-konsert akkurat? Wow. Har dere noe mer å fortelle? Si det, da. Si det selv. Ja, det skal være NM i... NM i... NM i... NM i... Slapp av! Klarer å si det selv. Du, Eddie! Det er Henriksplektet ditt. Funker det, eller Eddie? Det skal være NM i rock i Oslo. Jeg så sånn plakater på skogen her. Jeg tenkte det skulle være midt i blinken for dere. Nei, ikke faen du. Nei, det går ikke. Jeg har jævla masse jeg skal gjøre, altså. Jeg skal hjem til USA om tur. Det hadde jo vært en kjempe sjanse. Ja, kan vi vise hele Norge hvor god du egentlig er. Good morning, godt folk. Det er en strålende dag i dag. Sol og skiner, og alle er glade. Ute på fjorden så siger fergen mot land med et fett glis. Og ser ut som han er i ruta. Og da er jeg også. Jeg heter Super Severin og skal glede dere gjennom denne radioformiddagen. Det synes jeg ikke er på TV, for i dag så ser jeg godt ut. Vi setter først over til vårt nyhetsstudio. Her er dagens nyhende. Utenriks. Det er fortsatt en del kriger rundt omkring i verden. Og i Afrika er folk fremleis sovoltne. Innenriks. Årsak. På Stortinget er det en del politikere som har lagt tull av ting igjen, og det er noen fotballag som garantert har tapt.
Men det store hovedoppslaget i dag er at den lokale rockelegenda, min kompis, friend og companion, Eddie Stargazer, skal til NM i rock i Oslo. Og der skal jeg, Super Severin, være med og formidle dette her direkte hjem til dere i Stovo. Så juster bass og treble og skru opp volym og drit i naboen, for dette her blir tøft. Rock'n'roll is live! Wow, say yeah! Det er ikke ofte jeg gidder å høre på den der sure lokalradioen, men den dagen der hadde faktisk Super-Severin masse fornuftig å si. Yeah! Eddien skulle til NM Rock i Oslo. Ordføreren hadde til og med lånt ut limousinen sin. Og kommunestyret hadde gitt Eddien 30 000 kroner, bare i sponsorpenger. Alt var bare helt fantastisk den dagen der. Til og med mopeden min gikk ut et oljelyn. Ordfører i kommunen er mektig stolt over at ungdommen vår på denne måten er med å gjøre kommunen til en rockekommune i Norge. Da skal du veta, Eddie, at det eneste vi venter av deg i hovedstaden, da er seier. Sex, drugs and rock and roll! Yeah! Hva var det han sa? Ja, slapp av. Det er sånn ungdom det. Hei, venta! Venta, radioman! Nå er vi med, venta nå! Lykke til! God game, rock and roll, do you? Thank you. When you're born a rocker, you'll always be a rocker, man. Sånn som meg og deg. Jeg hadde tenkt å gi Eddie en tilbakeplekter i stjal i baren. Hvordan skulle dette gå når Eddie reiste uten lykkeplekteret sitt? Og så kommunestyret hadde sponset så mye penger. Jeg var nødt til å ta meg en pause. Primavare, fisket på Kaltonien for et par timer siden. Litt ned der, ikke opp. Ned. Og så lite grann til høyre. Til høyre, bare ordfører. Slipp han litt ned der, slik at han blir strak og fin, og at vi får kommunevåpenet fint fram. Han liker rocker, så sa han. Ja, flott. Nå setter han, tror jeg, perfekt. Den er god. Flott. Det er rocker. Hei, viktig melding. Lytt på radio. Faen, Eddie på radio! Faen, hva skal vi gjøre nå, da? Hvis det er musikk. Han er ikke god, altså, men... Hei, du! Håna! Du! Ta på den der radio-kjølsprøyt. Nå med en gang. Hæ? Jeg har nett kjøpt den siste Mr. Music-plata, og den er fantastisk bra. Ja, den er sikkert jækla god. Du, ta så hit på radioen, da! Her er Stargazer-smitten på toppen av Oslo Plaza. Og her er det full fest, dere sikkert hører. Jeg skal prøve å få noen ord med Eddien, men han er veldig opptatt med noen lettkledde dame. Ja, Eddie, nå er det bare noen få timer du skal på scenen. Er du nervøs? Hei! Ikke skjønn øl opp i senda min! Ikke øl opp! Nei! Ikke en dritt. En rock'n'roll junkie, uten ost. Leif, da har dere pomfri. Opp her i himmelen, grøtet bør, men det er drist å
tror du egentlig Eddie får bort i NM? Pokal eller noe sånt? Pokal? Du er jo helt idiot, du. Ikke NM i vilsvinskyting eller fødlerkjørnet her, altså. Det er ikke noe idrett. Nei. Har du hørt om ordet platekontrakt? Ja. Hvorfor har ikke Eddie gitt ut plate før, da? Før? Nei, jeg hadde ikke trengt det før. Er du så forbannet sikker på at den har vært så stor i USA? Hva faen er det du snakker om, du? Du er like dum som Leifen, eller? Nei. Har du noen sett det ikke i trynet? Hvor tror du den jækla flekken der kommer fra? Ja, ja. Da var det bare til å sette seg ned og vente, da. Vente på at Norgesmesteren skulle komme hjem igjen. For nå hadde vi ingen radiomann i Oslo til å holde seg orientert om hvordan det gikk med Eddie igjen. Vi satt dag og natt på restauranten til Leif. Men jeg fikk i hvert fall tid til å tenke. Tenkte at når Eddie kom hjem, så får jeg sikkert være med en tur til USA og hilse på kompisene hans. Og da sier han til dem, «This is my good friend Kenneth. He made me the one I am today. Thank you.» Ja, hjelp der for deg. Hva da? Å gå ut? Vi fant ut at det var akkurat sånne situasjoner. At unge folk som oss begynner med røyking. Jeg kjøper ikke med dette jeg angrer på, gutter. Hold kjeften din, Leif. Jeg har lyst til å bli svimmel nå. Jeg røyker fortsatt, men Terje slutter nesten før han begynte han. Hva faen er det du trenger, gutt? Jeg vil ikke kjøpe deg. Hvor står du da? Akkurat i dag Terje stod midt oppi en sak han forsovet ikke hadde noe med. Så jeg hørte meg en velkjent lyd. Eddie er hjemme, en dag for tidlig. Hva skulle dette her bety da? Hva med limoen og ordføreren og velkomstkomiteen? Det var jo ikke et menneske der. Severin. Det er flere av dere der hjemme som hadde ventet at jeg skulle si noe om Eddie igjen og turen til Oslo og greier, men det er ikke så mye å si egentlig, for det gikk til helvete. Men da skal du vite, Eddie, at vennskap betyr mye mer enn et knust hotellrom og en ødelagt radiosender. Jeg tror rett og slett jeg bare spiller noe trist nok i dag. Nei, det er ikke noe å gjøre med. Men vi har jo brukt penger både fra helse- og sosialbudsjettet og skole- og oppvekstbudsjettet til dette her, og så går det til Bloksberg. Det var en voldsom skuffelse. Her står det at de som vant etter cigarette butts. Hæ? Hvor kommer de snipene ifra? Mioker eller grioker eller noe sånt der. Faen, jeg har aldri hørt om det. Ser du? Men da vet, her står det noe. Konserten måtte avlyses en stund, da fire fulle vestlendinger kom på scenen og lagde kvalm og knuste utstyr. De fikk en natt i fullarresten. Sånn oppførsel hører ikke hjemme i Norge. Ser du, jeg alltid hatt rett. Hva faen mener du med da? Eddie er forbannet null. Han har aldri vært stor i USA. Du vet jo jævla godt hva du snakker om, ikke sant? Jeg har sikkert bare en gatesonger. Du vet jævlig godt at det ikke var noen gatesonger. Du må sitte og høre på disco-folk, du. Og Indremisjonen.
Det er det som ødelegger hovedet ditt. Spesielt discofolk også. Om han var så jævlig stor der borte, hvorfor klarte han ikke en gang for plassering i enda med rock? Om han er så god som alle vil ha det til. Hvorfor i all verden er han ikke populær noen annen plass enn den jævla fjorden her? Bare en liten detalj til, Kenneth. Jeg er dritforelsket. Hva skal jeg gjøre, da? Hva faen gjør du her? Hva var det egentlig som skjedde i Oslo? Nei, juryen var korrupt og jævlig, og... Ta stikk nå. Hvis du har tenkt å ha noen konsert igjen snart... Så... Så kom jeg i hvert fall. Nei, altså, jeg... Jeg tror ikke jeg blir mer... Jeg tror jeg er ferdig her, jeg har sånn... Vent litt nå. Rockere lever sånne skandaler, og det vet du. Nei, du får gå og danse av disco. Jeg skal slutte å lukte det på fingrene nå. Det skal ikke være med på bygdøs i kveld, da. Hva danser disco? Ikke faen. Jo da. Ta deg noen tur bort. Sånn her teknologisk musikk. Det var kjempebra saker, det ser du. Forstår du ingenting, du? Er jeg så ansvarlig for at Eddie har gitt seg nå? Jeg slapp av. Alt ordner seg. 100 år har alt dømt. Jeg skal bare flytte inn for å si at det er disco-kveld på Ungdomshuset i kveld med Money M. Bye.
dancing to this, motherfuckers. Denne sendingen fra sognepresten må sette direkte... Hør, Mori. ...hvor noe fantastisk i verden skjer. Dere Eddie på banen igjen, hør. Kim tilbake. Eddie tilbake! Eddie tilbake! Always will be here, all eyes on me. I'm a rock and roll junkie. Og nå står jeg her. Jeg står i salen og tenker på at ting ikke alltid er sånn som jeg tror jeg er. Og den kvelden gikk det en del ting opp for meg. Eddie trenger ikke beviser for hele verden hvor god han er. Så lenge vi vet at han er verdens beste rocker akkurat her på Vestlandet. Og om ingen andre bryr seg, så får det da faen bare være deres problem. Au! Crunch and Kurt Cobain was the solution. Well, let me tell you this. Kurt Cobain is dead. Eddie Stargazer is alive. Rock and roll forever! Hvordan